We give it another shot, but it won't help us. So much harder to break up, to make up. Come on, lay, afraid to see me, as we might say something hurtful, useful to us. This is where we've come to. There was a time when it was me and you. I know it's hard to keep moving, but it's the only way we can get over you. Still I see that you don't hear me. Come on, feel so deceiving, leaving home. This is what it's come to. There was a time when it was me and you. I know it's hard. There was a time it was me and you. I know it's hard to keep moving, but it's the only way I can get over you, my love. Over you, my love. Over you med Tom og Team Tom. Ja, fantastisk. Tom, vi må jo også benytte denne anledningen til å få lov til å gratulere deg med to Spellemannsnominasjoner. Takk. For tema nå, altså, for deg som artist, tror du at du kommer til å jobbe med dette her koret senere også, når du er ferdig med korslaget? Det er jo ikke utenkelig, for nå har vi jo blitt veldig godt kjent, og jeg har jo lært meg å kjenne alle de forskjellige stemmene, og dette her er faktisk noe av det råeste jeg har vært med på, altså. Det var skikkelig kult. Ja, da, det må være godt for en låtskriver å kjenne at låter fett. Ja, også at låter lever sitt eget liv, at han går videre og gjør noe annet, som ikke var tanken. Det er veldig gøy. Camilla, du var litt sånn engstelig på tårene. Ja, det var... Jeg ser jo litt... du er litt blank. Ja, litt. Ja. Det er flere som er litt blanke her. Men du, hva er det som er så spesielt med denne sangen for deg? Jeg synes han bare rører noe så helt spesielt. Det tror jeg han gjør for veldig mange mennesker. Mm. Kanskje den rører noen der hjemme også, som har lyst til å stemme på det grønnkledde. Det kan du gjøre ved å taste tallet 4 til 26400, eller ringe 829 49 104.